Vær så god, og midt på dagen er tilbake. Da står jeg her, Liv Søvde Kallevig, vær så god, ja, og presenterer denne dagen for deg. Du som sitter der hjemme, eller du som hører på vår podcast eller radio, så er du hjertelig velkommen, og du er så velsignet i Jesu navn. Så har vi med oss Daniel Haddal, og det er alltid spennende ting som skjer rundt han. Han skal fortelle hva han skal nå i helgen, og også neste helg, og han er jo også av jødisk avstamming, så han skal også fortelle litt om hvordan han opplever den tiden vi lever i. Av vår alles kjære venn, Daniel Haddal. Få fart på Jesuslivet av Daniel Haddal, en flott, lett lest og illustrert og rikholdig bok på ca. 83 sider med bilder, masse fine bilder. Så står det her, bibellesning. Er det det står, tror jeg? Bibellesning, det er jo kanskje noe man kjenner at man trenger litt inspirasjon til noen ganger. Ja, så 22.10 altså. 22.10 sender du da til, hvis du vet svaret på hva Noah gjorde etter at de hadde gått i land og begynt å dyrke vingård. Og ja, det er jo veldig spennende den historien om Noah da, det må jeg bare si. Leste den i går kveld. Noah var rettferdig for Gud, står det. Han var en rettferdig mann, ulastelig på sine veier. Gud valgte å redde Noah, og verden den gang, den ligger jo i det onde fortsatt, men den var ond, og alt var ondt av menneskets handlinger, stod det, og tanker til og med. Så de onde tankene begynner med onde tanker, og hvis de får feste seg, så blir det onde handlinger også. Det er ikke bra. Men i alle fall, denne flotte boka, Få fart på Jesuslivet, den kan du vinne hvis du vet svaret på det spørsmålet jeg nettopp stilte. Nå har jeg med meg en solstråle som dere alle kjenner, tror jeg. Og hvis dere ikke kjenner han, så skal dere være så velsignet og bli kjent med en kjærlig venn. Hjertelig velkommen, Daniel Haddal. Tusen takk, Liv. Så fint å være her. Veldig koselig. Du, Daniel, det er mange som kjenner deg, og ja, jeg er veldig takknemlig for at du er med her i midt på dagen i dag. Men det er jo også de som ikke kjenner deg, og vi må jo få en liten introduksjon. Aller først, du har skrevet to bøker, og en av disse bøkene, det er den vi lodder ut i dag som svar på quizspørsmålet vårt, Få fart på Jesuslivet, men du har også en annen bok som er å få kjøpt i webshoppen til Visjon Norge. Kan du ikke fortelle litt om den? Og for dere, dere må bare vite at denne fyren, Daniel, han har vært en Jesus-etterfølger i mange år. Han forkynner evangeliet på gater og streder, han er en kristen influencer, og han er også en som utruster andre. Så det var litt sånn kort om deg, Daniel, men fortell litt først om de to bøkene du har skrevet. Ja, altså fint. Tusen takk, Liv, for gode ord. Ja, du, den her, Få fart på Jesuslivet, veldig spennende bok, som er, den er praktisk anlagt også, med det å ta til seg gode vaner, som igjen gir gode resultater, i å søke ut rike, med hvile, med bønn, og med å ta i bruk kalender, med å komme i gang liksom, og gå fra å være en ordets hører, til å bli mer av en ordets gjører, så det ligger en del der, så det vil jeg absolutt anbefale til alle og enhver egentlig, så har det mange bilder i seg, og den er til oppmuntring. Neste boka, Ta i bruk de profetiske gavene, eller Ta i bruk den profetiske gaven, den er også veldig spennende, for den er en kort og enkel innføring til hvordan taler profetisk, hører Guds stemme, profeterer i menighet, utenfor menighet, forskjellen mellom spådomsånd og den profetiske ånd, hvordan kom i gang, liksom, øvelser man kan gjøre, hvordan man kan søke Herren til å få mer av det profetiske, så den kan absolutt være til inspirasjon. Og så kan jeg også bare legge til at i år så har jeg 20-årsjubileum i å bli frelst. Jeg ble frelst i 2004, så nå er det 20 år siden jeg ble frelst, og still going strong, så det er jeg takknemlig for. Wow, Daniel. Jeg må jo liksom, woo, litt grann her. Flagget, der var det der. Du, men altså, ok, men du er fra Mo i Rana, er det ikke det? Ja, jo, du, jeg er det. Ja, og så er du også noe jødisk blod her, fortell.
Ja, det kan du si. Så min far er jo fra det lovende land, fra Israel, så det er godt. Og min mor fra Norge. Så jeg er jo da det man kan si en norsk israeler. Så jeg snakker jo flytende hebraisk, så det er jeg takknemlig for. Og så er jeg jo oppvokst òg med mye av den jødiske troa. Og når jeg kom til tro på Jesus, at han er Messias, så bare ble jeg tent i brann og bare wow! Den jødiske Messias, jeg har funnet han. Fantastisk. Jeg slipper å lete. Og jeg vet at han er her, han er kommet. Og det er bare satt alt på plass for meg til å forstå skriftene da, og få innsikt. Jeg husker da jeg begynte å lese i Matteusevangeliet om Jesus, da, og jeg bare leste at han gikk i synagoga, så tenker jeg, jeg har gått i synagoga. Han er fra Nasaret. Å, jeg har bodd en time fra Nasaret. Og liksom, jeg bare kjente meg så igjen. Og bare liksom forstå at wow, Jesus han er ikke en gresktalende figur. Han er faktisk jøde, jødisk. Og det bare gjorde noe med meg. Så jeg er veldig takknemlig for det og den arven jeg har. Og hjertet mitt er jo å være med og nå ut til andre, utruste, forkynne evangeliet, be for syke og demonstrere Guds rike. Jeg elsker at mennesker får lov til å føle Guds rike på kroppen. At de får en berørelse av Guds nærvær, profetiske ord, en touch fra himmelen. Det bare ligger veldig på hjertet mitt. Wow, mye godt her. Men om jeg får spørre deg, hvordan kom du til tro da, for 20 år siden? Ja, du, veldig godt spørsmål. Så jeg kom til tro ved at jeg var veldig søken. Jeg husker jeg gikk på sisteåret på ungdomsskolen, og jeg var veldig sånn søken, egentlig. Veldig åpen for å tenke hva er veien videre, hva er meninga med livet og sånt. Og på den tida så hadde jeg daværende bestemor, og hun fortalte meg en del om at hun hadde blitt helbreda gjennom Svagne Pedersen sin tjeneste. Hun hadde hatt sånn angina, sånn hjerteproblemer, og blitt helbreda for det. Og det syntes jeg var så sterkt å høre, og astma, og jeg bare tenkte wow, så spennende. Og så begynte jeg å lese litt i skriftene, jeg leste en del i Gamle Testamentet, men jeg hadde ikke lest i Nye Testamentet. Så endte jeg opp med at jeg faktisk så på TV til min daværende bestemor, og så dukka Magne Pedersen opp der som gjest på Holmgang for mange år siden, og ba for syke der, og syke ble helbreda, og jeg så det. Og det festa seg på netthinna mi, og jeg ble veldig oppmuntra av det. Og så senere så skrev jeg til han om ikke han kunne be for meg, og be for min mor og min bestemor. Og så ble min bestemor da helbreda fra feberinfluensa, min mor fra smerter i sin hofte, og jeg sjøl opplevde helbredelse hvor jeg satt og skulle se lørdagsfilmen på TV3 hos min daværende bestemor, og plutselig så kjente jeg en varme som kom i hånda, og så ble jeg helbreda, og så kom jeg på at jeg har jo sendt inn bønnebegjær. Så gikk jeg hjem, gikk inn på nettsida mjl.no, klikka på linken 'frelse', lurte på hva det var, og så bare ba jeg frelsesbønn. Ba den 3 ganger, for jeg var sikker på at jeg gjorde det rett. Jeg plutselig forsto evangeliet. Det var som skjell som for ut av øynene mine. Og så gikk jeg og la meg, og så våkna jeg opp med en fred. Og så ble jeg senere kobla på kristne og troende. Og blant annet så kom Svagni Pedersen òg til Mo i Rana og hadde helbredelsesmøte i Frikirka, og jeg dro dit. Og det ble min kickstart òg til å begynne å lese i Bibelen og få kontakt med kristne i Mo i Rana. Så ble jeg godt ivaretatt i husgruppe av en god venn av meg, Ståle Pedersen, og hans kone. Og så Per Christian Fjellvang og Margit i Mo i Rana. Så de har vært med og tatt vare på meg og inkludert meg. Og så har jeg fått vokst i tro videre. Amen to that, brother. Du, fantastisk, Daniel. Og det er jo, vi kunne jo hatt flere programmer med deg, fordi du står for så mye godt. Du har opplevd så mye godt med Herren. Du vandrer med Herren, nesten som Enok. Nei, men i hvert fall. Men altså, og så må du bare fortelle, hva er det du skal denne helgen her? Hvorfor er du nede på Østlandet? Ja, du, nå er jeg på Østlandet, så det er veldig koselig. Jeg er på en veldig hyggelig plass, så jeg har ordna meg. Og så skal vi ha en nettkonferanse, Momentum 2024, med min gode venn Daniel Heimstad og min gode venn Elin Therese Slåtten. Og da skal vi gjennom Zoom-møter, så skal vi ha prekener og tale og betjening og be og forløse Guds rike. Og mye av temaet er det momentumet, å flyte på bølger av momentum og ha bevegelse i livet sitt. Og det handler om å gi fra seg fortida, gå inn i det som ligger foran. Åndelig krigsføring, vandre i åpenbaringsånd,
Og det med å ta tanker til fange, og det med å ha fokus på Jesus, er mye av det konferansen blir å dreie seg om. Flott. Og Elin Therese Slåtten, hun er jo en annen kjent, ganske kjent kristeninfluencer. Hun lever også fullt og helt for Jesus. Og Daniel Heimdal, hvem er det for en? Daniel Heimstad, det er en venn av meg som han er leder for en organisasjon som heter IGM. Så han har kontoret i Kristiansand. Og så han er evangelist og forkynner. Så vi har gått sammen på bibelskole i Reading for mange år siden. Og ja, ha god kontakt. Ok, kult. Men hvis noen vil være med på den Zoom-konferansen, hva skal de gjøre da, Daniel? Ja, du, da er det åpent for alle. Så jeg bare går inn på den koblingen, på den linken som du så på det bildet, der det står momentum. Og så bare skriver du det inn, og så kan du da logge inn der, eller så kan du gå inn på Facebook-page Daniel Hadal. Du ser, ja, så der kan du gå inn også på min Facebook-page, og så finner du koblingen til det. Så kan man gå inn på den nettsiden. Så bra. Men det er jo ikke det eneste du holder på med. Du skal jo til og med gjøre noe spennende her på Østlandet neste helg også. Det må du også fortelle om. Ja, du, det har jeg veldig lyst til å fortelle om. Det blir utrolig flott. Det gleder meg veldig til, altså. Det blir så bra. Så neste helg ut på ski, så skal vi gønne til. Ja, du skal ikke gå. Du skal ikke ut på ski, men du skal til ski. Vi skal til ski. Vi skal det. Så vi kan få opp denne plakaten. Ja. Og der skal vi be for mennesker. Så da er det rett og slett på lørdag klokka 12, så er det evangelisering, meetup, be for mennesker. Og det er jo i nærmere Pinsekirka salen vi skal ha det i. Og så det blir veldig flott, så da kan folk komme. Og fokus på Guds rikes kraft og virkelig det å få identiteten på plass, og så det å gi videre det vi har fått av Jesus. Amen. Du, jeg har lyst til å invitere deg til å være med på Midt på dagen en senere gang, men akkurat nå så tenker jeg at det som du har fått delt nå er fantastisk. Og avslutningsvis så lurer jeg bare på om jeg ønsker deg masse lykke til med det du skal denne helgen, og også neste helg, men har du lyst til å be, Daniel, for de som sitter og ser på oss nå, noen inspirerende ord fra Herren helt til slutt? Absolutt. Tusen takk for muligheten, Liv. Det var veldig hyggelig å være her. Himmelske Far, vi bare takker deg for din kraft, og vi bare ber for de som ser på at de skal få et møte med deg, Herre. Og vi bare ber at de skal få kjenne ilden, kjenne en fire, og at de skal få en glede til å gå dypere inn i ditt nærvær akkurat nå, i det mektige navnet Jesus. Jeg føler noen som ser på, du er kvinne, og du ser på, og du tenker, åh, er Jesus med meg? Kan jeg få lov til å oppleve Jesus sånn, og gå i Guds kraft? Og jeg vil bare si til deg, ja, det kan du. Han står der med åpne hender, og han ønsker å utruste deg. Og jeg vil bare tale ut til dere alle og til deg, at det står at vi skal få kraft i den hellige ånd kommer over oss, det skal være hans vittne. Så jeg bare ber her akkurat nå, at du skal komme en hellige ånds kraft over seerne rundt omkring i Skandinavia, akkurat nå i det mektige navnet Jesus Jeshua, og fyll mennesket opp til å få et sterkt møte med deg, til å kjenne ditt nærvær, til å gå videre i Guds rikes kraft. Amen. Amen. Du, så herlig, utrolig herlig. Må du ha masse styrke og kraft og med du, Daniel, med det du skal gjøre nå i helgen. Og lykke til, for det står at du som grunner på mitt ord i dag, at du skal ha lykke på din vei, og det skal du ha, Daniel Haddal. Tusen hjertelig takk for at du var med her på Midt på dagen i dag, og så ses vi snart igjen. Takk. Flott, altså, og da blir du med i denne boka, skrevet av vår gode venn som vi har snakket med i dag, Daniel Haddal. Få fart på Jesuslivet. En inspirerende bok, full av dybde, kort lest, og litt, ja, masse bilder og illustrasjoner her. Ja. Jeg tror kanskje vi må trekke en vinner igjen, Nick. Tida går jo så rasende fort. Skal vi se her. Der er det en god del som har svart. Ja, da tror jeg at vi har en vinner, og i dag så var det Tanja Pedersen fra Tønsberg som stikker av med seieren,
på denne boka, og det hun har skrevet er han drakk seg full og kledde seg naken. Og det var jo det Noah gjorde. Altså, alle kjenner jo historien om Noahs ark. I hvert fall, gratulerer så mye til deg, Tanja. Den er din, kommer til deg i posten. Noah var jo en rettferdig mann for Herren. Han var ulastelig på sine veier. Han var den Gud valgte å berge når denne store vannflommen kom. Han med hans familie. De ble berget. Og så det første han gjør når vannet har sunket, og når de kommer seg ut av arken, det er jo å ofre til Herren. Og så etter hvert så dyrker han seg i en vingård, og drikker seg full og kler seg naken i teltet. Og to av sønnene, Sem og Jafet, de dekker til hans nakenhet. Går baklengs inn og dekker over med teppe. Og det er et godt bilde på at vi skal ikke avsløre hverandres synder, men vi skal dekke over. For der synden ble stor, ble nåden enda større. Og det er mye nåde å få, og kjærligheten dekker over en mengde synder. Og med de ordene så ønsker jeg å si tusen hjertelig takk for meg, og ønsker dere en velsignet helg. Må dere kjenne Herren, må du kjenne Herren på alle dine veier. Vær velsignet i Jesu navn.